Mannen I månen har lenge vært et begrep for oss. Men så plutselig en dag så gikk der en mann på månen. Og det dette med å reise og utvikling som Marius Muller og jeg skal snakke mye om I dag. Marius har jo holdt på I 20 år som både artist og komponist og tekstforfatter. Vi starter med Carmen. Danse hver eneste dans Jeg sitter stille Se på livet Føler meg langt hjemmefra Her som slutter aldri dra derifra Carmen, Carmen du stråler når du smiler det lys nok for meg Carmen, Carmen Jeg kan drømme Og når jeg drømmer Så drømmer jeg om deg Den enkelte må gjøre det den enkelte føler riktig for seg Uten at alle vi andre skal si Det synes ikke jeg var riktig, eller et eller annet sånt nå. Hva meg selv angjelder, så har jeg blitt såpass gammel nå, og egentlig såpass lei av bransjen og alle dens videre verdigheter, at for meg nå så det eneste viktige at jeg liker det jeg gjør I det hele tatt. For min del så liksom hele poenget, altså, hvem vet hvor lang tid du har igjen, liksom, ikke sant? Du må utnytte den tiden du har, og så må du gjøre de tingene du synes det ordentlig, og så gjøre de med så mye energi og så mye overskudd som overhovedet mulig, rett og slett. Om det så oppfattes som riktig eller feil av andre folk, det får vel egentlig være opp til de andre folk. Thank you.
men det en gammel god låt, Marius. Det derfor vi har valgt å ta den med for å vise at du har holdt på I snart 20 år. Ja. Hvordan ble den til, denne låten? Den ble skrevet på hybelen min I Maridalsveien, våren 1983. Hvor en trommeslagende kollega av meg kom med et tekstoppsett som het Carmen, og som... Hei Helge, forresten. Som, som hadde titlen, den første linja I verset og den første linja I refrenget. Så fikk jeg med en gang, så syntes jeg ikke den var så veldig morsom, egentlig. Men så tok jeg den fram noen kvelder etterpå. Og da tok det meg virkelig liksom, så lang tid å skrive den som det tar å skrive ned på papir. Det veldig rart, det den eneste låta jeg har vært med på det på. Så vi også veldig sterkt forhold til den låta. Det også den eneste av de gamle låtene som jeg fremdeles spiller, liksom. Alle de andre har fått hvile. De har fått narkose for noen år siden. Høres rimelig. Jeg skjønner. En ting som jeg har lagt vekt på når det gjelder denne programserien, det å være personlig og ikke privat. Mm. Blir du noen ganger misforstått med det når det gjelder media generelt sett? Jeg har vært veldig heldig fordi at jeg har liksom stampet begge herda I bakken og holdt pusten min, men helt til jeg ble blå og skriket nei, nei, nei. Så jeg har gjort veldig lite sånn type presse, heldigvis. Ja. Jeg har familie, og jeg synes det veldig fint at de får lov å være det uten å betale for at jeg en del av den familien, liksom. Og jeg har sånn generelt veldig lite til overs for kjendisjournalistikk. Jeg synes det veldig lite spennende selv også, egentlig. Og det helt klart at der jo sterke markedskrefter. I sving, som gjerne vil at man skal stille opp på, på masse sånne greier. Men jeg synes rett og slett ikke at folk har noe med det, altså. Rett og slett. Ja, det musikken din du selger, altså, og jeg vil, ikke... Jeg vil gjerne, eller det å kommunisere med folk, jeg gjerne vil, ja. Men gjennom det jeg spiller, ikke med på hjemmebesøk hos se undertøyet til Marius Muller, at noen skulle være hypp på det, jeg forresten ikke helt sikker på, men dog allikevel, skjønner du hva jeg mener? Ja. Det jeg driver med å spille, og det det jeg driver med, og hva jeg gjør når jeg ikke spiller, det har faktisk ikke den kulørte presse noe mer I helt tatt, liksom, synes jeg. Vi skal litt videre til neste låt som heter World Turning, en litt mer global låt, kanskje? Ja, global og global. Jeg vet ikke det. While we are winning
Vi har liksom alt utstyret, teknikken, alt det har vi, men innholdet, hvor ble det av? Nei, innholdet skal jo liksom være oss da, på en eller annen måte. Vi skal jo liksom styre dette her. Ja. Det en veldig interessant, altså teknologi, datateknologi, kommunikasjonsteknologi i det hele tatt. Jeg gæren etter sånt, det nesten morsomst jeg vet. Men bare litt mindre festlig enn gitarer. Men vi liksom, disse apparatene gjør jo ikke noe av seg selv, liksom. Det blir ikke noe bedre for det de der. Det eneste at hvis du vet hva du vil med dem, så kan det gjøre livet ditt litt lettere, eller mer organisert, eller kanskje ofte litt vanskeligere også, egentlig. Så jeg synes det helt flott, for eksempel, for min del, å spille inn skiver, liksom. For 10 år siden så måtte vi gå i et sånt flott platestudio med fine trepaneler på veggen og masse dyre ting. I dag kan du foreta en relativt liten investering, så kan du spille inn plata di absolutt, og jeg mener absolutt hvor du vil den, i det hele tatt. Det helt glimrende, synes jeg. Så sånt nå helt kjempeflott, liksom da tar med deg teknologien, og så lar du den hjelpe deg til å gjøre din egen greie, liksom. Så det vil altså si at på grunn av teknologien i dag, så kan vi være litt friere i forhold til for eksempel eksisterende strukturer innenfor bransjer og sånt og alt mulig. All for it, rett og slett. Du har selv fortalt meg at det vanskelig å skrive, hva heter det, titler, eller? Veldig vanskelig. Ja. Fy søren, jeg holdt på med det. Altså, jeg har hatt side opp og side ned med titler og alt mulig. Den endte opp med å hete Som en reise, denne her, fordi at... Det synes jeg en vakker titel, ja. Da, Marius. Ja, det jo. Det liksom, ja. Man skal alltid prøve å være så smart, ikke sant? Ja. Og ha flere bunner og gjer og alt mulig. Ja. Men det var noe det den ble enda opp med å hete. Men altså, når man skriver en låt med tekst, så det liksom på en eller annen måte en eller annen titel i teksten der allerede. Det mye av jobben gjort. Og når det bare gitarer som sier tvanger, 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 tvang, så ligger ikke alltid like mye titler der. Så noen av titlene på låten har blitt litt rare, liksom. Men det fint, egentlig. Det litt ordentlig. Men det var en helvetes jobb, jeg må innrømme det.
kan være enig med deg at titler ikke det enkleste. Vi brukte lang tid på å finne denne seriens navn som Manelyst. Det veldig godt da. Ja, at det har så fant ut det, for det har litt med påvirkning og veldig mye å gjøre. Ja. Og da tenker jeg også litt på påvirkning når det gjelder barn og oppvekst og hva er det vi skal ha med oss I ryggsekken? Ja. Er det religionen? Er det... Ja, ikke det et veldig godt spørsmål, akkurat det du, det du stiller der? Er ikke det som de aller fleste foreldre sliter med, liksom? Jeg jo far til en 9 år gammel jente selv, og synes jo veldig ofte at oppdrageransvaret, liksom, kan være temmelig tungt, altså. Temmelig tungt. Ja. Men jeg... Jeg vet ikke, jeg tror kanskje at det... Det eneste du kan gjøre for barna dine at du kan lære dem å klare seg selv og ha respekt for omverdenen rundt seg, liksom. Så mye mer enn det kan du egentlig ikke gjøre, ikke sant? Så jeg får håpe at jeg har rett der, men dette her tror jeg noe som vi driver og finner ut av kontinuerlig hele tiden, alle sammen, ja. Liksom. Veldig fascinerende. Ja, det det, så det ja. Veldig sterkt. Det det eneste som sterkere enn å spille gitar. Det høres bra ut, rett og slett. Ja. Lar du deg selv påvirke av månelyset, eller? Det vil jeg tro at jeg gjør, ja. Jeg, tror at jeg relativt overtroisk. Og, eller overtroisk, jeg tror på mye mer enn det vi kanskje kan ta og se og føle på. Sånn. Hvem skulle trodde det? Nei. Ikke sant? Nei. Så det helt klart at jeg også føler månens kraft sterk inni av det, altså. Simpelthen. Det lurer på når det gjelder deg og din type musikk. Hører du noen gang på for eksempel klassisk musikk? Ikke så mye som jeg egentlig kanskje skulle eller burde. Hvis jeg snur helt på spørsmålet, så sier jeg hører veldig lite på rockmusikk. Ja vel. Rett og slett. Det hører vel mer og mer til sjeldenhetene nå, hvor, eller i det hele tatt så hører jeg alt for lite på musikk. Men det kommer jo helt sikkert at når man spiller liksom mange timer om dagen selv, så er ikke det første du gjør her å løpe hjem og si faen om jeg spiller en skivighet. Nei, det skjønner jeg godt. Så det, men, blir alt for lite. Jeg er veldig glad i Bach. Synes det kjempeflott ja. Å høre på. Jeg spør jo fordi at Leif Ove Andsnes min neste gjest. Leif Ove Andsnes, ja. Gud, jeg skulle ønske jeg var så flink å spille som han. Wow.